Det her drømmebilen min. Jeg vil heller ha den bilen her enn en Ferrari eller Lamborghini, liksom. Det her synes jeg den kuleste bilen i verden. Jeg bare hadde et spørsmål. Jeg tauer eller flytter en bil. Vamos a vencer! Vamos a vencer! Vamos a vencer! Ok, endelig kommer det en ny episode her på YouTube-kanalen Nixworld. Det har vært en lang pause, men i dag er det en ren bilepisode hvor jeg fikser opp en gammel pickup truck. Så hvis du er helt uinteressert i bil, da må du bare skru av nå. Men det er en veldig kul episode. Den er lang, det er en litt annen pace enn de andre episodene jeg har laget. Den er litt mer roligere, men heng med, og det er en rå ender. Ok, da er vi i bilen til Oskar. Han har kjulånt bilen til fatteren, for vi skal stikke og hente en gammel pickup truck som jeg har kjøpt. Så det blir litt spennende. Og vi har med litt hjelp. Håkon selvfølgelig, som skal filme. Og så har vi med Oskar som er sjåfør. Og så har vi med Julian, som egentlig bare skal spise boller. Og så har vi Deni, som er støttekontakt. Julian. For Julian. Hjelper Julian å spise boller. Så det blir spennende å se. Jeg vet ikke, jeg håper at jeg har gjort et bra kjøp, men det er en eldgammel bil, så det blir spennende å se om den kommer seg hjem til Fornebu, eller om vi må ringe tauebilen på veien. Jeg håper ikke det da. Jeg håper ikke det, ass. Det hadde vært digg hvis det funket. Faen, den var smart. Han bare slenger opp litt ekstra deler, så ligger det en dør oppi lasteplanet. Faen, mye tørt. Den er bred som faen. Den er bred, ass. Ja, da er vi fremme, ass. Oskar, hva tror du om bilen? Det er en apocalypse car, ass. Jeg bare håper at den kommer seg hjem til byen, ass. Det er edderkoppsbilen her, det er edderkopp. Ja, plutselig så hopper det ut en mus og sånn. Se her da, Håkon, hva tror du om det her? Kan man putte på litt ekstra ting inni der når du skal reise langt? Ja, det som er at det her drømmebilen min. Jeg har liksom ønsket å ha den bilen her siden jeg fikk lappen da jeg var 18 år gammel. Da prøvde jeg å kjøpe en sånn her, men den var litt dyr, og nå har jeg endelig fått tak i den. Det er sånn, jeg vil heller ha den bilen her enn en Ferrari eller Lamborghini, liksom. Det her synes jeg er den kuleste bilen i verden. 7,5 liters V8 da. 7,4 liters V8, 454 Chevy motor. Skal vi se om den starter da? Han bare... Det her er nøkkelen. Ja, det må inni der, ja. Må sikkert gi den litt juice for å få den i gang. Nydelig. Det går jo som en klokke. Det er jævla sykt at vinduene ikke funker. Det er det jeg er mest skuffet over. Alle gode tingene til det. Jeg lurer på om det er trommelbremser bak på den her som henger på litt, ass. Fordi det virket som det var noe litt off der. Så når bremsene henger på når motoren er kald, så er ikke det bare. Kan det bli litt varmt der inne hvis du ikke får åpne vinduet nå, da? Det er sant. Det blir gangster ride det her, ass. Hva føler du? Nei, det drar litt til høyre når man slipper rattet. Det er litt småting. Hadde det vært dritlett å få tak i en svær, gammel pickup truck, så hadde vel alle gjort det. Det er et helvete. Enten så må du betale 1 million for noe som er i bra stand, eller så må du fikse selv, og da må jeg prøve å fikse selv. Få ut litt mus av bilen, og få ut det bieredet foran, og få på et luftfilter, og fylle opp tanken, og så går det fremover. Så er det bare å begynne å fikse en og en ting videre i sommerferien. Jeg hadde ikke kunnet gjort det her hvis jeg måtte sette det bort på et verksted for å fikse det, for det hadde kostet så inn i helvetes mye. Så det er fordi jeg kan gjøre det selv, mye av det, eller alt, og fordi jeg synes det er litt gøy da. Men det som jeg er stoket på foreløpig nå, som jeg har gode følelser på nå, er at man sitter høyt og digg, ass. Og svært lasteplan bak, som du kunne fylt opp med kunst, det er det som er planen. Bruker det som shop truck, som du kaller det. Kjøre rundt og levere kunst og komme seg rundt. Jo mer du har en gammel bil, jo mer du kjører den, jo mer stoler du på den da. Så denne her også, jeg må ha noen mil på nakken før jeg begynner å stole på bilen. Men da kan jeg fikse bakbremsen og alle rusta bak og sånn. Det blir mekking da.
Ja, det blir skikkelig mekking. Bare kjøre motocross i pausene, fikse bil og lage kunst og sikkert dritgod idé å kjøpe den bilen her. Full tank. Jeg er bare glad at tanken ikke lekker, for da hadde det blitt enda dyr. Jeg har hatt første bilen jeg fikk når jeg var 18 år, det var en CT Stepside, som er en babyversjon av den bilen her på en måte. Og så hadde jeg den Big Mac Daddy-bilen i Los Angeles i sånn 2015, som var square body, den gamle versjonen av det karosseriet her, med en crew cab, 4 dører, dually truck, samme som den her, to hjul på hver side bak. Så den elsker jeg, og den bilen fikk jeg aldri med til Norge, da gråter jeg litt, men nå bare er jeg så klar for å få den her strøken. Så det er min 3. pickup truck. Pass på, for det kan sprute varmt vann der. Olje ut, eller enten rustvann, da er det good. Hvis det er olje ut av vanntanken på bilen, da er motoren litt fried. Jeg hadde fått den til Fornebu før den begynte å fucke. For da hadde jeg litt mulighet til å fikse det. Men i hvert fall så må jeg bare ringe en tauebil for å få den til igjen. Nei, jeg tror det er så langt vi kommer. Jeg fiksa multireima igjen, men strammehjulet er nesten låst, for det er så dårlig kullager. Så det hopper av. Jeg tror jeg må ringe Viking og få det til å kjøre bilen til Fornebu. Jeg hadde lyst til å be om hjelp til å taue eller flytte en bil, fordi jeg har kjøpt en ny bil som jeg prøvde, en veteranbil som jeg prøvde å kjøre. En liten statusoppdatering på trucken. Så nå har jeg begynt å fjerne litt rust og sjekke om det er noe alvorlig rust. Heldigvis er det ikke det. Det er bare overflaterust som jeg bare kan fjerne. På ramma og de heavy tingene. Jeg bare tar stålbørste på vinkelsliper og drill og sånn, så pusser jeg bort den gamle rusten, så coater jeg det med sånn grunning, som gjør at rusta oksiderer og blir sånn mørkebrun, etter hvert svart. Og så lakker jeg oppå det her når det har tørket i 48 timer. Så ser det cleant ut, og så ruster det ikke lett videre. Feite tromler, det var sikkert 60 kilo. Men jeg har funnet ut at for å klare å sveise i det hullet her, så blir jeg nødt til å ta av hele bedden for å komme ordentlig inn i sprekken her og under og rundt og gjøre det pent. Så det var en liten setback, så jeg må ta av hele lasteplanen på bilen. Så jeg skal begynne å løsne det i dag, så tenkte jeg at i morgen når Felix kommer og Mathias og David, alle kan prøve å hjelpe meg å bære den. Jeg vet ikke hva den veier, men den må veie sikkert 200 kilo. Og så har jeg fått tak i det originale panelet som jeg skal sveise inn her, så går det litt fortere, for da slipper jeg banke for hånd. Det her er da basically halve baksiden av bilen på nytt, ikke sant? Så da bare kutter jeg ut den delen jeg trenger herfra. Med litt villkatt innabords, så skal du se at den her blir ferdig i løpet av sommeren. Jo, jeg har lakkert felgen også. Og fort og gærlig. Også etter hvert så har jeg bestilt nye wheel simulators, som du kan sette utenpå her, og så etter hvert så må jeg ha helt nye dekk og felger selvfølgelig. Men begynner med å få den gjennom EU-kontrollen først, tror jeg. Air freshener med lukt av Stars and Stripes. Det lukter en blanding av sånn cotton candy, popcorn og sånn horete parfyme. Sånn slutty parfyme. Lukk på David. Skjønner du hva jeg mener? Ja, sånn vaniljelukt. Nei, jeg har ikke noe speil å henge den i, for jeg har mistet speilet foreløpig. Hey! Da er den basically komplett, da. Yes, ass. Det føltes digg. Og så kanskje det kan fikse opp litt i den der Arkansas redneck-lukten som har vært her inne. Ok, kutt, det må jobbes. Ai, da har vi kjøpt litt ledninger da. Han lurer på hva kanalen din heter. Den heter Nix World, akkurat som Nix her, og så med verden på engelsk bak Nix World. Lever og lager kunst, så jeg lager YouTube om det. Og så lager jeg at jeg kjører motorsykkel og
med sprenge fyrverkeri og plage vennene mine. Det var vanlig. Det må dere sjekke ut. Fett! Ha det godt, da! Ha det. Tror du de ble fornøyd? Ja, det tror jeg. Fikk en ny fan i dag. Han i baksetet, han kidden. Ja. Han bare fett! Fuck yeah, motherfucker! Begynner å bli ferdig for dagen. Sikkert noe straks. Jævla dritt, de der forbanna kontaktene. Jeg hater det. Man kan ikke gi seg bare fordi en bil jobber litt imot. Da kan du ikke fikse opp gamle biler. Altså. Men, det kommer en ny dag i morgen. Det er en nydelig aften. Kjøre en liten runde på bilen. Når du skal gjøre noe, så er det like greit å gjøre det skikkelig med en gang. Så det endte opp med at det tok oss sendt av hele planet på bilen for å få fjernet rust og grunnet ordentlig og lakke drammen ordentlig. Så det her blir jævla bra. Justert bremser, bremserør, fiksa en del ting. Så nå skal jeg egentlig bare lage en ny rustfri eksos, bytte ut de gamle greiene her, for som du ser så er det en god del hull i det. Jeg har fått tak i nytt originalt baksete, så det skal jeg også få inn her. Kanskje i dag fjerner det gamle stereoanlegget som er der, for det skal uansett noe bedre greier inn der etter hvert. Og så er det jo foreløpig skrutrekk i tenningslåsen for å starte og stoppe bilen. Så har jeg fått ny tenningslås her. Så den skal på etterpå, tenkte jeg. Det er ganske mye jobb. Må ha med rattet og burde egentlig ha spesialverktøy for å gjøre det. Men jeg må prøve å få til uten. Så det går fremover. Skal jeg ta ramma under bilen også, børste hele og sette med rustemmende grunning og så lakke. Her borte står bedden. Den her er i for seg grei. Ikke noe rust på den her, heldigvis. Slipper å sveise, men i glassfiberen på dually hjulbundet så er det knekt, så da må jeg ha frem med polyesteren og reparere glassfiber på begge sider bak der. Det er sånn typisk man rygger inn i ting bak der, ikke sant, for når bilen er brei. Hadde det vært lett, så hadde alle gjort det. Speed kills, det er bare å gønne på, få den her ferdig, få den ut på veien igjen. Få den opp i 150 kanskje. Jeg har bestilt headers til bilen også, så da får jeg sånn, ja, kanskje 20-30 hester ekstra. Og så kan jeg trimme litt videre etter hvert etter EGO-kjenningen er i orden. Så her er jeg sveisa rustfritt stål, tiggsveisa rustfritt stål. Er så bra sveiser at du trenger faen ikke å polere det engang. Det ser helt bare strøkent ut. Ok, rustfri eksos på. Da er det bare å fyre opp og høre på lyden. Ok, da er det bare å teste lyden da. Det er diesellyd. Jeg lurer på om jeg må sette på den gamle potta på EU-kontrollen. Litt vel gangster. Ikke for meg, men for myndighetene. Lukas polerer en Corvette for en kompis, og så Lukas har ikke lappen, men han som er i bilen sa sånn, det er bare å ta en tur og drifte litt og sånn etterpå, så vi skal ta en runde. Og jeg prøver ikke bølken da, siden han skal selge bilen. Der er vi. Lukas har stått der og polert en Corvette i dag. Og så skal han sette på nye emblemer, så den ser helt box-fresh ut. Ser den bra ut? Sånn ja. Nydelig. Kunne det vært bedre? Nei, faktisk ikke. Jeg synes det var... Skal vi litt se en svær oppsett om hvor rive borte den Corvetten her, altså. Det er Rambo. Hva skjer? Er du workshop, eller? Godt å se deg, mann. Takk det samme. Hva tar sjansen i dag?
gærne, altså. Faen, Lamborghini, da. Ja, det blir gangster. Det bra, mann. Det Herregud. så- svær V8-motor, ikke sant? Ja. Nico, har du fått en ny bil? Ja, bare prøve å kjøre bilen til kunden litt, ass. Vi har en blaster en kjapp tur til Daytona og henter noe kult Wildcat. Can't fight the temptation when you get the vibration. Won't be you better start rolling when you hear the man call. Ja, hva tror du om Corvette? Er det bil for deg? Ja, men ja, nei. Det er ikke bra første bil, kanskje? Ja, kanskje. Nei, den er helt sjuk. Den er så lav også, ikke sant? Får du den her? Ikke sant? Funny, da? Her, og så er det sånn. Det er som å reise tilbake til 90-tallet. Ja, det er liksom, bilen går opp til her, liksom. Ok, så i dag er det dette lille hullet her som skal få seg en runde. Så da er det bare å kjøre på, da. God damn! Det forventet jeg på å finne. Så bare kan, alle trenger den der papparollen, da. De som ikke har den pappaen, ikke sant? Så kan lære de sånn, dette er jeg sa spotweld, hva kalte du det? Punktsveis. Punktsveis! Jeg visste ikke hva det het på norsk. Jeg ble sånn der om punktsveising på norsk. Ja. Maki mener jeg er norske Matt Armstrong hvis jeg lager content av det her. Oh. Ok, det er så tidkrevende arbeid, men nå er i hvert fall biten inne. Så vi kjører bare masse punktsveising rundt hele, og så til slutt slipe ned. Punktsveising må til, prikk for prikk, for at ikke metallet skal bli så varmt at hele bilen warper seg og hele siden blir skeiv. Men nå ser det i hvert fall decent ut ellers. Ok, da er jeg ferdig å sveise hele. Bra penetrering, den her er støpt i jern. Pusse nå, sparkle, lakke, ferdig. Den her ruster ikke min levetid i hvert fall. Bra sveise, eller? Veldig. Ok, det har vært en lang dag med pussing og faenskap, men nå tenkte jeg bare skulle ta på et lag rød spray, bare for å se litt konturen om hvor dårlig vi har sveisa og sparkla. Det her var jo hullene fra speilet. Den der ble ganske bra til forholdene. Så får vi gjøre den her, da. Det har fått kjørt seg ganske heftig. Det er utrolig hva litt maling og tapet kan gjøre. Dette er altså før. I hjørnet her. Og det er altså etter. Se her, da. Kall meg bare Boyd Coddington, ass. Jesse James. Eller hva du vil. Det her blir ikke dumt, ass. Ok, en liten update på bilen. Knudsen har hjulpet meg her i dag. Jeg har sveiset igjen og sparket opp 5 hull som var i taket. Det siste var dritsvært og var helt jævlig. Jeg har fjernet innertaket. Jeg klarte ikke å få tak i et nytt, så jeg har bestemt meg for å bare reparere det som var der. Jeg har satt på lyddempingplater, så det ikke skal klirre så mye når basskassa kommer i gang. Og så har jeg trukket om det gamle innertaket. Dette er det gamle innertaket til bilen. Jeg har trukket om i Alcantara, eller som Porsche kaller det, Racetex. Men det var så vanskelig, jeg måtte bruke så mye lim, for det var så sinnssykt dårlig tak i utgangspunktet. Men det blødde gjennom litt lim noen steder, og det er litt ruglete og sånn, så jeg tenkte å lage det til litt artwork. Så jeg har noen sånne aztekerfugler,
som fra et gammelt klesmerke jeg har som et mixtape. Der var det faktisk broren min som designet. En litt sånn forenklet aztekerfull, litt cleanere, moderne design. Så jeg har laget en slange som passer inn i det, så det blir ørn, slange, bord. Da blir det clean tak. Custom roof. Da går vi for gull, ass. Da har vi kuttet sjablonger. Det taket her har tatt så ufattelig mange timer. Jeg skjønner at det ikke går an å tjene penger på custom bilshops, ass. Men nå er vi i gang. Jeg har valgt en brunfarge. Det her var sånn jeg lagde sjablonger i gamle dager, ass. Det bringer tilbake noen minner, for å si det sånn. Jeg vil ikke at det skal være helt perfekt, så jeg synes det er fett at det er litt grann overspray, og den er litt løs snake. Den der er det Knudsen som har skjært ut. Jeg bare bruker den stang her og holder litt på de tynne bitene. Og så var det siste aztekerborden nederst her, da. Og det er derfor jeg ikke bryr meg om litt sånn overspray og sånn heller. Fordi nå er det her liksom, det setter liksom tonen for hvor nøyaktig vi trenger å være. Klar, Herman? Oh la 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 la. Den ble bra, ass. Den ble superbra, da. 1, 2, 3. Nesten i mål. Da! Den ble nice. Den ble dritbra. Den ble jævlig bra. Fett, ass! Det er hjulbolter. Ok. Det her er minispeil. Jeg gleder meg på å se. Og så der, sjekk de her. Det er nye tow mirrors. Så det er en ny speil til pick-up-trucken. Se hvor stor eske, den fyller nesten hele I-3-en, liksom. Åh, det er tung også. Det blir jo ikke en trekke av det der å få det bort i bilen. Kan ikke du ta det med borte? Jo, selvfølgelig. Bokser! Oh la la! De var fresh de her, da. De er clean, de her, da, Ylland? Ja, som faen. Jeg prøver ikke. Åh! Det var jo nesten ikke like. Og de er ikke langt ut. Ta på en. Åja, faen, de er store. Det der er markeringslys. Sotasvart, så de lyser oransje når du kjører. Og så kan du koble det som blinklys. Så jeg har bestilt de oppå der i sotasvart også. Og så det er riggelys som lyser bakover når du rigger. Og så... Hva tror du? Det må kanskje bli de. Jeg klarte ikke å bestemme om det var kult med store eller små speil, så jeg kjøpte begge. Ja, du kan dra det inn eller ut. Ja. Ikke sant? Der ble det bra. Dra det ut da, se hvor lange du kan bli. Sånn her. Fuck, de heller. Men du kjører det egentlig Nei, bare med ja. sånn hvis du har henger, eller camper man bakpå eller noe. Sånn var det bra. Ja, kanskje det blir de. Ok. Kjører på trucken i dag. Nå tenkte jeg skulle prøve å få lakket til helgen. Det tar så jævlig lang tid å gjøre klar for lakk. Og jeg har bestemt meg for å ikke dra og lakke bilen i Lakkal, for da må jeg dra til Hamar, og jeg har rett og slett ikke tid til det. Så da blir det litt hoodlakk. Men Lukas hjelper meg å putte ned hele bilen nå. Går det bra, Lukas? Det ser dritbra ut. Og vi har bestemt oss for å droppe av pinstriping, så nå tar han og pusser bort de gamle pinstriping-linjene, for de ligger oppå lakken, så da blir det på en måte en bulk i lakken hvis man hadde hatt de. Så det var litt synd. Jeg hadde egentlig vurdert å kanskje ta det opp igjen, men nå har jeg designet en fading paint job fra beige til brun til svart, og da synes jeg ikke det passer med pinstriping. Pluss at dette er sjukt lang tid å pinstripe. Så selv om det var egentlig ganske kule mønstere, så la jeg det gå.
Det var jo originalt Scottish Striped som er pinstripe av bilen. Skal vi få det fokuset. Scottish Striped. Den ryker, Scotty, sorry. Jeg har jobbet som faen med det her. Så det her var cracked gjennom hele på 3 hjørner. Mye jobb med de skjermene. Oppe her var det knust i glassfiberen gjennom hele. Du kan si jeg burde egentlig bare stått på nye skjermer. Men det her skal gå litt på budget også, så det går ikke. Den må ikke være... Det blir ikke noe showtruck. Det er bare rett og slett ikke tid til. Jeg gjør det så bra som jeg kan få det innenfor det jeg kaller fornuftighetens grenser. Ok, jeg trodde jeg skulle bli klar til å lakke den i dag. Jeg har pustet det hele dag, og det må fortsatt pustes mer. Nå er det så mørkt her, så nå må jeg bare stikke. Skal jeg prøve å pusse siste runde og spraye i morgen. Det er en never-ending story når man skal fikse en bil ordentlig. Ok, det er omtrent perfekte forhold å lakke i dag. Det regner litt, småregner litt ute, da blir det mindre støv i luften. Så nå skal vi bare kjøre på. Så får det bare briste eller være. Backyard finish. Ordentlig gassmaske. Så må jeg finne et par handsker for det. Jeg tok i en liten dash tynner. Den kan være ganske tjukk der, for vi skal prøve å fylle litt ryker og sånn i lakken. Tror du vi får lakka før det blir mørkt i dag? Ja. Ok, grunning og paint. Her ser man jo fadingen. Jeg måtte kjøre beige til lysebrun, til mørkebrun, til svartbrun og så svart. Så det ble vel 5 farger. Dette er testpanelet. Selvfølgelig blir det bedre enn det, men det er bare en test. Her også er det jo veldig mye rare former, så det er litt vanskelig å få helt smooth fading. Men det er ikke så farlig, det er bare imellom bedda. Fangeren blir jo helt beige. Og så kjører jeg en rolig fading på denne grillen, men her stoppet jeg på 3 farger da. Så beige, brun til mørkebrun. Så går det over til mørkebrun og svart på panseret. Det får holde. Det er ikke lett. Men hadde det vært dritlett, så hadde vel alle kjørt rundt i dritrå fadinger på bilene sine rundt i Oslo. Og det gjør det ikke akkurat. Da var det bare blanklakk igjen. Let's go. Å fy faen, det var mye jobb. Men da er alle de første delene tatt. Her er testpanelet. Det ble jo ganske shady, men greit. Her er intercabben. Her er fangeren, som bare er helt cream. Den ble veldig bra. Ser bra ut. Selvfølgelig blir det litt støv når du lakker ute, men det får du ikke gjort noe med. Det er ikke noe gråt over det. Det er bare å bøffe og polere og kalle det en dag. Her gikk jeg litt dyslek, så jeg lagde fadingen opp ned. Så det her er toppen av grillen, men det så ikke jeg, for jeg hadde sett den opp feil vei. Så den må jeg male på nytt. Beige og brune dørtrekk på igjen her, så det blir jo helt cowboy. Bak her er også tatt. Men ja, som sagt, jævlig mye jobb, men so far so good. Sette på bedden, neste helg lakke hele. Jeg må bare gjøre litt mer pussing og sparkel og pussing. Man blir aldri ferdig, men snart. Ok, klokken er 7:30, og Lukas er i gang med å pusse ned hele bilen med 1000 papir. Så skal vi bare kjøre på og lakke nå straks.
Jeg litt sliten for det ble seit I går. Det noen ting med bodyen jeg ikke 100% fornøyd med, men 100% kan man aldri bli, spesielt ikke når man lakker ute. Da blir det aldri helt perfekt, men det blir bra nok for å blaste rundt I byen og se dope ut. Så jeg tror vi bare kjører lakken nå, så det bare å montere sammen bilen. Let's go! Jeg gangster. Da har vi fått av maskeringen. Julian hjelper meg å ta på dekkfornyer. Så de gamle listene som ser sånn her ut, blir seende sånn her ut I stedet for. Perfekt. Ja, det ser dritbra ut her nå. Sånn. Da det bare grillen da, Julian. Du klar? Jo. That's some gangster shit right there. Bra jobba, Julian. Sykt, ass. Jeg må lage en ny fester nede til grillen, for den litt flimsy, og så skal jeg få... Jeg gjorde en kobberfarge her, men jeg tror vi må gå for hvit, ass. Nei, den der iskald. Ok. Nå måtte jeg bare ta frem kameraet, for nå var jeg noe så sjukt fornøyd med meg selv. Jeg har altså laget et ledningsnett til mine nye tow mirrors, elektriske speil med blinklys og alt mulig. Her koblet opp et testbatteri, og så har jeg kjøpt denne bryteren her. Og nå kan jeg da altså ta, nå har jeg høyre speil, side, opp, ned. Skjønner du, eller? Jeg fucking elektroingeniør, ikke sant? Det bare et helvete, skal jeg si det, ass. Driver og trikse og mikse på hva alle kontaktene på bryteren var og sånn. Der switch over til venstre speil. Alt funker som det skal, begge speilene. Og jeg har til og med koblet lys på bryteren, så jeg får dashbordbelysning også på bryteren. Så bare lager jeg en plass til den I midtkonsolen. Fy til helvete, det begynt å dra seg til, ass. Sjukt bra jobba. Jeg mener, come on, altså. Leon, han har vært på gymmen I over 4 uker bare for å gjøre det løftet her. Gjør sånn en gang. Jævla fornøyde. Det som å bli født på ny, Julian. Ok, for 2 dager siden fikk jeg en ny frontspoiler av Tor Erik. Fordi å bestille en ny fra USA var bare 3500 I frakt. Men jeg har revivet den. Den var litt ripet og kjørt og sånn, men jeg har bare plastprimet den, sprayet den beige. Så den får duge. Så nå skal den bare få på seg noe gittere her. Her det, hadde Tor Erik lykter, men jeg skal ikke ha lykter, så da har jeg lagd nøttebrune gittere. Og så masse svarte markeringslys som jeg har drillet opp til her. Og så har jeg laget av noe gammel asfaltgummi, en sånn ekstra toppleppe som kommer å gjøre at den blir litt lavere. Så det her kommer til å bli helt sinnssykt bra. Lukas skal bare hjelpe meg å montere det her nå. Og så må du bare få den pakningen inn. Hei! Det der var ikke noe vanskelig. Der da! Bella. Hei! Ella. Bella. Nå altså da alle merkelysene og underleppa på. Det rimelig custom som du ser. Hele den svarte der det bare jeg som har addet opp, og det flytter jo airdamen enda lenger ned. Så hele frontfangeren blir på en måte litt mer bossy. Og så tar det en looken på fangeren over.
Nå er det bare å få limt inn grillene her og koble opp lysene. Fyre opp strømmen, skal vi se om det lyser. Perfekt. Bra jobba. Så nå har jeg laget en dummy midtkonsol som brekka senere skal lage som en sigarboks i mahogni. Så nå skal jeg bare prøve å få koblet opp det her. Og det er egentlig det siste jeg gjør nå før vi skal filme en liten cinematic edit i solnedgangen i morgen. Håper det tørker og hus på plassen for noen dramatiske røykskyer. Let fucking go. Ny senterkonsol. Jeg tror det går akkurat at skjermen ikke krasjer der også. Det er jo crucial, men det tenkte jeg ikke på, men det tror jeg faktisk kommer til å gå. Putte skjermen nå, sette inn solen, og så er det klar for en liten cinematic edit. Planen er at denne touchscreen her skal komme her. Og ser veldig bra ut og fungere. Jeg har koblet på alt. Who knows om det faktisk funker? Det får vi svare på nå straks. Det ser veldig bra ut. Og det er i hvert fall en lyd da. Jeg har i hvert fall koblet det riktig. En liten kattevask på katta, og så skal Julia få prøve å filme og redigere en edit av sjokken. Let's go! Shout out my label, that's me. I'm in this bitch with TB. I'm in this bitch with 4 tray. I just pulled up me a A. Real nigga all in my face. 500 racks in my safe. 500 racks to the plug. What you know about showing love? What you know about pulling up? Ain't been the drugs. Make these bitches fall in love. All of my niggas on go. None of my niggas no hope. All of my niggas won't smoke. All of my niggas together. We came from the bottom. We used to weigh each other. None of my niggas gon' fold. Couple pussy niggas told. They ain't my niggas no more. Hold it down for the fold. In the 9 with the woes. Marlo my dog, that's for sure. We won't fall out about shit. Especially not by no bitch. We ain't gon' fall out by hoes. Man said get them lows. We let them go for the low. I got my hood in control. I got my left wrist on froze. I got my right wrist on froze. I got my necklace on froze. Both of my ears on froze. I been getting faded, I'm sipping on maple. If she won't fuck, I won't make her. I don't like bitches with makeup. If she want titties, I pay for her. Get out of there when I wake up. I pass the bar, I don't lay up. I'm a big boss, I got say so. They whop you down if I say so. Dracos on Dracos on Dracos on Dracos. Fathers on fathers on fathers. I just bought me some new water. With a nigga trainer, shout out New Wallace. I made a promise my niggas gon' ball. Hard in the paint, change my name to John Wall. Getting out trees like a leaf in the fall. Find a new plug and we taking them out. Pull up in a brand new bench truck. Hop out fresher than a man tall. Little nigga, but I'm big dog. All I gotta make is one call. Get a nigga block, took off. Cross a nigga up, high sauce. Ooh, I got a man, my fault. Talking about the shit that I bought. Popping these purses, I done turned to a sack.